Jeg ser både fordeler og ulemper med det, men jeg er egentlig for, men jeg synes ikke hele Nord-Jæren burde være en stor kommune, fordi jeg tror det blir alt for mye å håndtere på en gang. Men jeg ser litt nødvendighet for at noen kommuner går sammen, det gjør jeg. Nei, denne dagen er veldig interessant, og vi får jo se hvordan de andre kommunene har sine ungdomsråd, og at vi kan lære noe videre i politikken, og få gjøre oss opp noen tanker om kommunesammenslåingen, så jeg synes det er veldig fint tiltak den dagen her i dag.